svar i samfunnsfag. Dette en forelesning av Andrew Thomas, meg, for samfunnsfag 101-gruppe i lærerutdanningen, blant annet på Høgskolen i Østfold, som jeg gjerne vil at de skal se på før torsdag den 25. august, når jeg skal ha dere i timen. I dag skal vi se på noen metoder til å, takle sammensatte problemer i samfunnsfag. For i samfunnsfag har gjerne et rykte på å være en sånn faktafattig fag, slik, og det kritiseres for å være full av meninger og ingen fasitsvar. Riktig nok så er det kanskje et poeng at det ikke er så vanvittig mange fasitsvar i veldig mange sammensatte problemer. Men det en robust vitenskap. Vi kan komme til svar som holder mer vann enn andre. Så jeg skal prøve å argumentere for at dette robust og vitenskapelig, og begrunne at jeg veldig uinteressert i alle mine studenters meninger, ved å vise frem litt grann om tilnærmings, altså om en fremgangsmåte i samfunnsfag, ved å snakke om sammensatte problemer, og da mener jeg problemer som det verdt å svare på, men som typisk vil være gjenstand for kronikker og meninger, som for eksempel, er det slik at barn oppfører seg bedre nå om dagen enn de gjorde før? Er det slik at Pippi var et mer forbilledlig barn enn barn nå til dags? Og da trenger vi å skille mellom sammensatte problemer og ulogiske problemer. Du kan ha meninger om sammensatte problemer, men ulogiske meninger kan ikke si noe som helst om, som for eksempel hvilken farge har en bjelleklang, eller hva heter den franske kongen. Men de skiller seg også fra bedømmelsesspørsmål, sånn som er skriken et pent bilde? Eller er det normalt å plukke nesa? Altså disse her bedømmelsespørsmål som er i et felt der vi inngår selv, der vi er deltakere. Sammensatte spørsmål er gjerne relevante, men du kan ikke bare se ut i verden og måle det. Og vi ofte ønsker å følge opp sammensatte spørsmål med spørsmålet «Hva mener du?». Hvis vi satt i en pub for eksempel med noen sammensatte spørsmål, så kunne vi ikke google det. Eller hvis du googlet et sammensatt spørsmål, så ville du ofte finne kronikker og meninger heller enn en svar, en tall for eksempel. Mens indikatorer er noe annet. Indikatorer er gjerne målbare. Hvis du satt i en pub og diskuterte for eksempel gjennomsnittslønn for kvinner og menn, så kunne man på et eller annet tidspunkt noen sagt «Ja, dette gidder jeg ikke å høre med på, vi googler det». Det er ikke sikkert du alltid finner troverdig statistikk ved å google, men poenget er at det er overkommelig å finne et ja og nei svar på spørsmålet. Og da kan vi dele opp, her det masse forskjellige spørsmål som det går an å undersøke, og vi kan dele opp noen av dem med problemstillinger, for eksempel om prevensjon forhindrer kriminalitet. Her trenger du statistikk om kriminalitet og prevensjon, men det å bevise noe om kausalitet, det er vanskelig å si. Og på den andre siden, indikatorer som er målbare. Gjennomsnittslønn går det an å måle og finne ut. Du ser ut i verden og du ser et svar der. Det samme gjelder antall fritidsboliger, hvor mange religiøse grupperinger, og så kan vi sortere dem sånn som de ser jeg gjør nå. Men det som er kunststykket i samfunnsfag her, er ikke bare å finne ut hvilke av disse det går an å finne et med svart og hvit svar på, men også hvilket forhold de har til hverandre. Så for eksempel diskrimineringsspørsmål er relatert til spørsmål om gjennomsnittslønn. Hvis vi ser en stor avvik mellom gjennomsnittslønn mellom kvinner og menn som har samme utdanning for eksempel, så kan vi si litt grann om diskriminering. Kan ikke være helt konklusiv om det. Antagelig ønsker vi å finne ut flere om hvor mange rettsaker det har vært, for eksempel. Det er altså en annen indikator. Det samme gjelder lykke og fritidsbolig. Akkurat den er veldig tvilsom, synes jeg, men flerkulturalitet og antall innvandrere, men de kan også telle antall typer butikker, indiske restauranter og så videre og så videre. Om Norge et kristent land, de kan telle antall religiøse grupperinger, men også hvor mange faktiske
mennesker har en viss religion, er meldt opp i en religion, eventuelt om synlige mennesker har ulike religiøsitet, og så videre og så videre. Poenget er at de har et forhold til hverandre, men den ene er målbar, og den andre er ikke det. Så det er, kunsten i samfunnsfag ligger i å identifisere hva som er hva, men også å sette sammen og samle inn opp så mange indikatorer, fakta som vi kan måle, og føre dem inn som bevis for å svare på et sammensatt problem. Og dermed ender vi opp med en type fremgangsmåte. Du begynner gjerne med en problemstilling, noe som er verdt å svare på, som for eksempel, er det slik at engelskmenn er faktisk høflere enn nordmenn? Og så må du finne noen indikatorer, hvor ofte gir engelskmenn fingeren i offentlighet, for eksempel. Og så kan du, når du først har funnet en indikator, så må du velge datainnsamlingsmetode. Det er selve målingen. Kanskje du går ut på gata i England og teller opp antall ganger folk viser fingeren. Men legg merke til at det som er mellom indikatorer og datainnsamling, det er en teknisk metode. Du kan finne ut hva som er mest hensiktsmessig. Men forholdet mellom en problemstilling og en indikator, det er en tolkningsspørsmål. Hva mener du med problemstillingen? Synes du virkelig at det å vise fingeren i offentlighet er en indikator på høflighet, eller tenker du heller på at folk holder døra åpen for hverandre, eller hvor snille folk er, eller rykte til folk? Og dermed kan den tolkningen gjerne være ganske subjektiv, og så forskere trenger å diskutere veldig mye før de kan komme med noen gode indikatorer. Nordmenn vil antageligvis ønske å telle opp antall ganger folk sier takk i en samtale. Engelskmenn derimot vil antageligvis ønske å telle opp antall ganger folk sier vær så snill, eller please. To helt forskjellige ord, men du som vil munne ut i to helt forskjellige svar, fordi nordmenn sier takk mer enn engelskmenn. Oftest, og engelskmenn pleier å si please mer enn nordmenn. Så det er den der problemstilling til indikatorforhold, den er gjerne tolkningsmessig logisk, og man trenger å komme til enighet om det. Mens indikatorer til datainnsamling, da snakker vi om teknikk, og da skal vi snakke veldig mye mer om det gjennom dette semesteret. Vi begynner på torsdag, og da håper jeg at fra og med mandag så har jeg en liten kartleggingsverktøy som dere kan svare på, slik at jeg vet hvor mye dere vet om datainnsamling fra før. Og da skal vi forhåpentligvis bygge på det. Så i dag har jeg prøvd å argumentere for at jo, vi er ikke bare full av meninger i samfunnsfagseksjonen. Vi har noen måter til å svare på spørsmål, sammensatte spørsmål, ikke ulogiske spørsmål, ikke bedømmelsespørsmål. Og det er en metode, men ofte innebærer det metoden en god del tolkning, men også en god del teknikker. Og først når vi har identifisert noen indikatorer, noen robuste indikatorer, er vi i stand til å komme i gang med vår samfunnsfaglige verktøykasse, som vi skal snakke mer om utover i semesteret.